før jeg tar tema, når jeg ser på den læreboka dere har, så er det det eneste stedet jeg har litt dårlig samvittighet. Og det er fordi at jeg så tidlig mistet følelsen for å skrive, så har jeg aldri giddet å skrive ny lærebok. Så dere sitter med en gammel lefse som er mer enn god nok for våre formål, og den er fra 1998, skrevet av kollegaen min Harald Gjelle og en tidligere kollega som var her i 1980 da jeg kom, Anker Rødahl. Og så har jeg latt den ligge som lærebok hele tida. Og det er klart at fra 1998 så har du alle grunntrinnene, men den er jo ikke oppdatert. Men så kan jeg trøste dere med, jeg er oppdatert. Jeg er oppdatert. Og så skal dere få et tilbud. Den jobben jeg gjorde som vitenskapelig assistent, da jeg jobbet ved universitetet, vet du hva jobben var? Da hadde Hovelmo holdt en forelesningsserie i kritiske merknader til økonomisk vekstteori i det herrens år 1974. Og vet du hva slags jobb jeg fikk? Jeg fikk jobben med å bearbeide notatene og gi ut et kompendium som var et memo basert på forelesningen hans fra 1974. Hvis det i salen sitter en god student, det må være en av dere som får A, som kunne tenke seg å ha sommerjobb, så skal dere få sommerjobb av meg for å bruke notatene og lage utkast til en ny lærebok med full lønn fra dere er ferdig 10. juni til semesteret begynner 20. august. Den som vil etter eksamen kan da komme på kontoret mitt og si jeg tar den. Og hvis du da er en av andre, så sier jeg du har den, for jeg har peng på bok til å lønne, men dere skal ikke gjøre det på siden av studiet. Det får du ikke lov til, men dere skal få disse sommerjobb, den som vil. Sant? Så pensum står da som det kompendiet, og så er det en fryktelig god lærebok på engelsk, men den er fryktelig tung, så den brukte jeg mer av den gang da det var 15 mekta. Og så blir det av en eller annen grunn, jeg skjønte aldri det, redusert til 7,5 vekttall, og da reduserte jeg litt av det tunge pensum fra den engelske læreboka. Så har jeg beholdt litt fra den engelske læreboka, sant? Men det er mye, mye tunge stoff når det var 15 vekttall, og det jeg tror at jeg kommer til å gjøre til neste kull, det er at jeg tar bittelitt mer fra den engelske, og så blir det 15 vekttall. Men det er ikke deres skyld. Det er det neste. Skal prøve å holde dere på 7,5. Sånn at de ikke blir så dyrekjøpt at dere sier dette var dyre vekttall. Skal prøve å holde dere på 7,5. Så går vi nedover lista. Et annet klassisk tema er tema nummer 4, bompenger og rushtidsavgifter.
Har dere hørt det før? Hvem tror dere som driver med dette? Transportøkonomi. Tror dere transportøkonomi mener bompenger er lurt? Når dere har gått gjennom vårt kurs, så kommer det til å lære at når dere er transportøkonomer, så liker dere ikke bompenger. Politikerne elsker det. Ikke transportøkonomer. Men så kommer dere til å lære at det er ikke alltid at politikerne lytter på transportøkonomene. Sånn er verden. Politikerne gjør ofte det de vil. Så sier fagfolkene, bompenger er ikke noe smart. Og så spør de meg, er du FRP-er? Hva sa du? Er du FRP-er? Nei, jeg er fagmann. Jeg er fagmann. Bompenger er ikke noe smart. Dere skal lære det. Tror dere rushtidsavgifter er smart? Da er det ingen som spør om FRP. Fagmannen sier nei til bompenger. Så sier han ja til rushtidsavgifter. Ja til rushtidsavgifter. Og da jeg kom til denne høyskolen i 1980, så hadde jeg fått med meg en vidunderlig flott lærebok av Maury fra 1975. Så tar jeg med til transportøkonomistudentene mine med stor entusiasme. Det handler om den første virkelig elegante pedagogiske presentasjonen av rushtidsavgiften. Kommer fra læreboka til Maury av 1975. Den læreboka brukte jeg en gang. Studentene hadde ikke sjans i havet å få fatt i. Vet du når tid jeg tar opp den boka? Nå? Jeg trodde at studentene mine på grunnkurset i 1980 skulle lære den. Vet du når tid jeg tar frem den boka nå? Hver gang jeg underviser på doktorgradskurs, så tar jeg frem grunnboka til Maury. Nå er den jeg skummer gjennom før jeg skal undervise på doktorgradskurset i transportøkonomiens historie. Da skummer jeg morgen. Så tenker jeg hver gang, Gud bedre for en god bok. Men det blir aldri pensum hos dere. Det handler om rushtidsavgifter. Så dette er et gammelt tema. Alle transportøkonomer i hele verden sier at er det fornuft, så løser du køproblemene i byene med rushtidsavgifter. Gjør politikerne det? De stritter imot, for dette selger ikke politisk. Alle fagfolkene som har vært hos meg og hos alle andre, den læreboka som dere har på engelsk, jeg hadde plutselig besøk av en kineser, så satt og pratet med meg i en pause, og så spurte jeg bare en passant, hva slags lærebok bruker du? Så brukte de den samme læreboka som dere har. Det var et kinesisk universitet. Alle lærer det i alle land, at rushtidsavgifter, det er noe økonomene alle steder forteller dette hva dere gjør, og så får vi det ikke til politisk. Dere skal skille fag fra politikk. Dere kan gjerne den ene dagen gå ut og si at jeg er mot rushtidsavgifter, for jeg er FRP-er. Det har du lov å si. Men når du kommer til eksamen, hvis du sier det, så stryker du. Da stryker du. Neste tema, anbudskonkurranse for bussruter. Har dere hørt det før?
en gudkonkurranse fra Busse Hurtigruten. Det er et tema vi kom innom. Det er da et tema som går under headingen auksjonsteori. Teoretisk fryktelig vanskelig. Intuitivt helt greit. Helt greit på intuisjon. Men akademisk skal en forelese auksjonsteori, så er det vår doktorgradsnivå. Jeg dytter dere gjennom den enkle forståelsen av anbudskonkurranse for buss og hurtigruten. Og for 3 år siden så hadde jeg en student som var spesielt fascinert av anbudskonkurranse. Og så spurte hun om jeg kunne være veilederen hennes når hun skrev oppgave ute hos fylkeskommunen. Så ble hun utplassert. Så sa jeg gjerne veileder. Og da satte hun i klassen her, studeren, og så skrev hun dette ut hos fylkeskommunen. Så ble jeg kalt inn og var ferdig. Så var det han som er samferdselssjef, som er tidligere student av meg, årgang 1980. Han er nå samferdselssjefen, ikke sant? Og så sitter han, og så sier han at det der var en fryktelig god oppgave. Henne ville jeg ansette. Så fikk hun jobb. Ja. Rett fra dette kurset, ut i praktisk trening hos fylkeskommunen. Og før jeg hadde fått sjokk for meg, så hadde han ansatt henne. Så kom hun tilbake og så sier hun til meg at jeg vil ta mastergrad. Og så spør hun om jeg vil være veileder. Så sier jeg ok. Og jeg skal ta den ved siden av full jobb. Og fortsatt innenfor tema anbudskonkurranse. Bare litt mer avansert. Så sier jeg ok, jeg er veileder. Så gikk hun opp til eksamen i august i fjor. Med meg som veileder. Hvilken karakter tror du hun fikk? A. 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 Og før sommeren så fikk hun tilbud til fylkeskommunen om en sjefsjobb. Ikke tilbud, men de prøvde å holde beina. Så hadde Møreforskning bruk for folk. Og så fikk hun tilbud i Møreforskning om jobb. Så kom hun bort til meg før hun bestemte seg. Og så spurte hun, Aril, jeg er i tvil. Den jobben jeg har mye høyere lønn enn det jeg får som hos dere. Tjener mye bedre. Og så er det en sikker og vanvittig god jobb i fylkeskommunen, så kjenner jeg miljøet. Spurte henne, hva er det du ønsker å bli når du blir stor? Og så var hun flink. Og så sa hun, jeg ønsker å ta en doktorgrad. Det er det jeg aller mest lyst til. Så sier jeg, da tar du jobben hos oss. For hvis du ikke tar den nå, så blir du for gammel senere. Så nå er hun ansatt i Møreforskning. Og det var anbudskonkurranse, og hun driver det i praksis for buss. Og når det temaet kommer opp hos oss, hvem tror du som er gjesteforeleser?
kun som kan det i praksis. For hun har satt det gjort ut i fylket. Hun er nå ansatt. Så kan hun fortelle hvordan det er å være student. Sitte og høre på meg. Og hvorfor hun fikk jobb. Og hvorfor det er gøy med anbud. Så møter dere virkelighetens verden. Jeg også er god på den. Men hun kan akkurat det. Hvis hun kommer til å se dette, så vil hun si nei. Men akkurat det kan hun bedre enn meg. Ikke teori. Det kan jeg bedre enn meg. Men hun har levd i den verden i 4 år. Ute med anbud, auksjoner i fylkeskommunen. Så dere får henne. Sånn? Så er det neste kulepunktet etter OPS. Offentlig-privat samarbeid. Har dere hørt det før? Hva sier den nye regjeringen? Vi skal bruke OPS for å bygge mer vei, mer tog. OPS. Offentlig-privat samarbeid. Hvor var det jeg lærte det teoretisk? I Cambridge. For over 15 år siden. Eller i alle fall rundt 15 år siden første gang. Cambridge. Nøyaktig forresten. Nøyaktig 13 år siden. Skal ikke lyve på meg 2 år. Nøyaktig 13 år siden var jeg i Cambridge. Fikk det temaet dosert av David Newbury. Og så gikk vi ut og så besøkte vi London. Og det miljøet i London som hadde erfaring med PPP, Public-Private Partnership. Ja. Det doserte jeg i kurset mitt. Offentlig økonomi, Executive Master. Så gjett om jeg kan det. Yes! Der får dere ingen gjest for å lese. Vi kan investere mer i vei og jernbane. Hva sier regjeringen nå? Vi må velge de beste prosjektene i et nytte-kost-perspektiv. Hvem tror dere som gjør nytte-kost-analyser? Transportøkonomer. Hvem har det som sitt spesialfelt? Vet du, første gang da jeg ble hanket inn som den som kunne det best i Norge, anmeldt, 1994. Vet du hvorfor det? Da gikk forskermøte for sosialøkonomer i Bergen. Når du er invitert speaker, på ett felt så velger de alltid den beste. Og jeg var det allerede i 1994. Da var jeg 45 år gammel. Jeg var det da på anvendte nyttekostnadsanalyser. Og hvorfor det? Fordi at jeg hadde gjort et hav av nyttekostnadsanalyser. Jeg gjorde OL i Lama. Nyttekost av OL i Lama. Jeg gjorde nyttekost av Høyhastighetsbanen, Gardermobanen, som kvalitetssikrer. Gardermoen som kvalitetssikrer. En laget analysen Oslo-Bergen, stamveien til Opseth, den som man klarte å legge opp rundt Sogn og Fjordane, så ble jeg satt til å lage nyttekostnadsanalysen og sa at det Opseth bestemmer seg for går mot alle faglige råd. Nyttekost. Han hørte ikke på meg. For politikerne og makten, så la han det rundt. Men alle visste at den gang så var jeg den mest aktive økonomen på anvendte nyttekostnadsanalyser. Allerede i 1994. Så jeg holdt på med det siden. Sulla med anvendte nyttekostnadsanalyser. Et langt liv. Der får dere ingen gjest for å lese. Bør vi satse på lyntog?
her skal gi politikerne nå. Vi skal bygge tog rundt alle byene rundt Oslo, fra Oslo til Hamar, Lillehammer, fra Oslo til Skien, fra Oslo til Halden. Og det er intercity. Hører dere noen som sier at vi skal lage lyntog til Stavanger? De har helt sluttet. Hører du noen som sier vi lager lyntog til Trondheim? De har helt sluttet. Det har de sluttet med bare de to siste årene. Og alle mine studenter har hver gang fått det samme. Kommer det lyntog mellom de store byene før 2030, så kjører jeg strekningen med rullestol. Alle har fått det hver gang, men begrunnet faglig. Så kommer et annet tema vi er innom. Hvem tror dere så regner på hva som er de beste tiltakene for å redusere trafikkulykkene? Hvem tror dere regner på det? Tror dere det er ingeniørene? Så det at det er så mange unge gutter ennå som dør i trafikken hvert år, alle de tiltakene som settes ut i livet for å få guttene, de unge, til å ligne mer på jentene, for det er ikke de unge jentene som dør. Hvorfor ikke? Guttene er full av adrenalin og lar det suse ut i gasspedal. Det gjør ikke gutta. De eneste jentene som omkommer i trafikken, det er fordi de var så uheldige å være passasjer hos en tullebok som kjørte for fort. Hvem regner på alle de tiltakene som virker? Og hvert år nå, vet dere hvor mange som dør? Hvor mange dør i trafikken hvert år? Mange tror det? Til eksamen så vet dere. Mange tror dere dør? Hvor mange tror dere døde da jeg var ung? Og når jeg var akkurat så gammel som dere, hva synes jeg var aller mest gøy? Da fikk jeg låne fars bil, dro til Sørlandet, jeg bodde i Stavanger, dro til Sørlandet med tre kompiser. Gjett om jeg kjørte fort. Akkurat så dere. Den farligste tiden jeg har levd, ikke nå. For nå sitter jeg trygt i rullestolen. Det er ikke skummelt i det hele tatt. Farligste tiden jeg har levd, det var det jeg har vært. Jeg også hadde adrenalin og trykket på gassen. Så det holdt. Og det var på magi mange ganger. Når jeg var ung, 70-tallet, så var vi på topp. Da var det ikke så mange biler, for det var rasjonert ganske lenge, så det var ikke mange biler. Og de som kjørte, de kjørte ikke langt, men det var rundt 550 som døde i trafikken den tiden på topp. Det har gått kraft. Vi kjører lenger og lenger, har flere og flere biler,
allikevel, bilene ble sikrere og sikrere, tiltakene er flere og flere, og nå er vi nede i under 200 som dør. Under 200. Ja. Ganske utrolig. Men mange av de er akkurat samme typen som meg. Ønsket å tro på gasspedalen når de var 18. Ja. Så jeg skjønner det godt, jeg. For jeg gjorde det samme. Og sånt. Men det hjelper ikke. Jeg var heldig, og så er det noen få uheldige som trykket for hardt, og så skjedde det noe ukontrollert, og vi er nedi under 200. Vet dere hvor mange selvmord vi hadde den gang da jeg var ung? Hvor mange selvmord tror dere vi hadde? Det var det ofte under, estimert, men registrerte selvmord. Da vet du hvor mange vi har nå? Tett opp under 600. Det var omtrent det samme da jeg var ung. Og vi har sagt om en om en, vi må få ned andelen selvmord. Det greier vi ikke. Til og med studenter klarer å få det til. Er deppa nok. Men den utsatte gruppen, hvis dere leser statistikken fra Statistisk sentralbyrå, så er det gamle menn som kona forlater og som ikke er suksessfulle på jobben. Du får ikke til jobben, så går kona fra deg, og så er du gammel, da gitter du ikke med. De dominerer statistikken. Ikke kvinnene. Gamle menn. De klarer vi simpelthen ikke å berge. De holder statistikken stabilt på rundt 600. Snart 600. Men trafikkulykker er vi vanvittig gode til å få. Gud bedre hvor gode de skandinaviske landene er til å forebygge trafikkulykker. Skandinavia med svenskene i spiss er de beste i verden til å forebygge trafikkulykker. Takket være at dette har vært et hovedtema for transportøkonomer i 50 år. 50 år. Jeg glemmer aldri Otto Christian Hjort i 1970. Hvor lenge siden er det? Så doserte ulykkesforebyggende tiltak til undertegnet så tidlig som i 1970. Han heter Otto Christian Hjort. Det har vi lykkedes på så det holder. Men 200 er likevel 200 for mange. Og det tema, det er transportøkonomisk tema, og dere får litt av det. Og en av de aller fremste er ofte på besøk hos oss. Han underviser på doktorgradskurset vårt i nyttekostnadsanalyse. Han heter Rune Elvik. Han er en av toppene internasjonalt på tiltak som forebygger trafikkulykker. Han jobber på TØI og har tette relasjoner til oss på høyskolen. Men han kommer nok ikke som gjesteforeleser, for det der greier seg. Kan nok ta det greier seg. Ser dere nå hvor treigt det går? Nå har jeg pratet denne timen. Jeg er ikke ferdig nå. Og litt av forrige time. For en transparent. Det er bare en. Ja. Og hvis dere går og ser den forrige forelesningen, så kan dere sjekke opp om jeg sa det samme.
kan teste, og så kan dere se om det dere fikk nå var bedre enn det studentene fikk i fjor. Forelesning 1, det er den første dere sjekker ut, og så kan dere se. Da kommuniserer jeg videre med neste. Som er gammel, men er fortsatt stødig, men kommer kanskje i ny utgave etter neste sommer. Kanskje. Så kommer den engelske. Transport Economics by McCarthy, som vi også bruker i Kina. Fryktelig vanskelig å lese. Forferdelig vanskelig forstand. Det første spørsmålet jeg får når en har prøvd på den første innledende delen, og det handler om en innledning om de transportøkonomiske problemene i USA, så brukte jeg før å sammenligne hva karakteriserer USA jamfør McCarthy i forhold til Norge. Allerede da sier studentene, kan vi ikke få slippe å lese den engelske? Så sier jeg, da den gang da det var 15 vektal, så brukte vi litt tid på den første oppgaven, sammenlignet norsk transportøkonomiproblem med den engelske. Det bruker vi ikke tid på nå. Nei, med det norske, USA og Norge. Det bruker vi ikke tid på nå, men for de av dere som synes dette er gøy, les innledningen. Så kommer det noen kapitler som er vanskelige, som er pensum. De kommer vi tilbake til. Og da er det sånn at de greier dere ikke å lese. Kanskje en eller to eller tre av dere, kanskje fire da hvis det er gode, uten å få støtte fra foreleser. Fordi kapitlet er vanskelig. Ja? Og når dere sier kan vi få slippe, så sier jeg av og til, jeg må si det nå også, at dere består eksamen med å følge forelesningene uten å ha lest med kaffe. Dere kommer gjennom kurset uten å ha lest kapitlene, men da må dere følge forelesningene, det vil si det som ligger på nettet på YouTube og gruppen. Det kom igjennom uten å ha lest med kapitlene, men det er klart at jeg ville elske at de av dere som er gode gjør det, og de av dere, den av dere som skal ha sommerjobben, vil bli testet om man har lest McCarthy. Ikke hele boka, bare de kapitlene som er pensum. Så vet dere at nei, hvis dere vil ha snarveien, trenger dere ikke kjøpe boka. Dere klarer det uten å ha lest den.
studenten i Kina leser den samme. Men da er det et kurs på litt høyere nivå. Vi har et introduksjonskurs, og så er det bare 7,5 vekter. Men det er min jobb som foreleser å strekke dere så langt det tør. For 7,5 vekter. Så langt det tør. For dere er ikke på doktorgradskurs. Dere er på et grunnkurs. Så underveis vil dere få utvalgte artikler om et emne som er peak load pricing. Det foreleser jeg også på doktorgradsnivå. Men dere får det på et folkelig nivå. Det er et vanvittig vakkert tema. Det er hyppigst gitt til eksamen. Dere leser eksamensoppgavene. Så er det aller flest ganger peak load pricing. Så får dere et eget om prisdifferensiering. Akkurat det samme. Det er litt like hyppig. Og så får dere en bittelitt om anbudskonkurranse. Det er ikke gitt ofte. Så får dere ekstra stoff om nytte- og kostnadsanalyse. Det var gitt i fjor. Og det var så vanskelig at det var bare én som fikk det. For eksamensoppgaven var vanskelig. Og så kunne ikke bare relativt sett dytte opp sånn at du får A bare fordi at det skal holde prosentsatsene. Verden er ikke sånn. A, det er de som er gode nok. Det er ikke 10% eller 5% de som er gode nok. Og hvis dere har 10 besvarelser som får A, så går ikke E ut og teller. Ja, men det er jo 20% får A. Ja. Er det 10 A, så blir det 10 A. I fjor var det 1. Neste år kan det bli 10. Det er bare relatert til hva dere faktisk har lært. Og så krydrer det litt underveis med å ta ut noen aktuelle artikler. Og de kommer veldig lett fra Dagens Næringsliv. Hver morgen, nøyaktig klokken 7:15, så begynner jeg å lese Dagens Næringsliv. Den kommer i postkassen. Så jeg har den vidunderlige gleden av å åpne dagen med en kaffekopp og Dagens Næringsliv. Så kan du se på meg og si, hvordan kan du bla? Jeg kan ikke løfte armen min for å drikke kaffe. Jeg drikker kaffe med sugerør. Jeg kan ikke løfte armen min for å drikke vin. Veldig glad i rødvin, det drikker jeg med sugerør. Jeg kan ikke bla i bøkene. Jeg kan ikke bla i aviser. Men når jeg parkerer meg om morgenen foran kaffekoppen, så drikker jeg kaffekopp med sugerør. Og så blar jeg med avisa. Hvordan tror du jeg blar? Godt å si, jeg tar tunga ned. Så løfter jeg bladet med nakken. Og så leser jeg. Ingen trenger hjelp med å lese avisa. Men så har jeg den verden at jeg trenger da hjelp. Så kommer det inn sykepleier om morgenen. Oftest er en hyggelig dame. Mange misunner meg det. Hun hjelper meg å få på meg klærne. Jeg har til og med ofte sykepleierstudenter som går på sykepleier. De sender de og hjem til meg. Så får jeg en vakker ung sykepleier. Synes jeg er hyggelig. Så får sykepleieren trene på meg. Helt greit.
er ganske hyggelig som hjelpetegner. Ja. Og så, når hun har gått, så klarer jeg meg selv. Kommer funksjonsassistenten og gjør resten i tegnet. Og når kvelden kommer, så skal ikke kona mi involveres der jeg skal legge meg. Da kommer det en ny, vakker, kjekk type som hjelper meg i seng, for det er ikke kona sin jobb. Så er det forunderlige, selv om jeg sitter her i rullestol, ser ganske skrøpelig ut, så har jeg en forunderlig høy kvalitet i min verden. Hvorfor det? Vet du hvorfor det? Jeg vet hvor jeg bor. Hvor lang tid tror du jeg trenger ned til høyskolen med rullestol? Rundt 4 minutter. Rundt 4. Jeg bor i det nærmeste huset du kan få. Flott hus. Over høyskolen. Så jeg selger det, så kunne jeg solgt det nok. For tippe nok skatt. Det ligger på 6 millioner. Det var ikke hjelp for det. Så har jeg hytte på Vala. Kjempeflott hytte. Hjelp på det her. Så sitter jeg der med en inntekt så det bare holder igjen. Og når jeg skal ha ny bil, så får jeg ikke betale for det. For det betaler Nav. Jeg får ikke betale driftsutgiften engang. For når jeg først er funksjonshemmet, så får jeg 2000 i måneden fra Nav for å dekke utgifter på bilen. Men jeg får ikke lov å si nei. Så sitter jeg der. Jeg er søkkrig. Så har jeg kone. Godt gift. Så har jeg 3 barnemann. Det kjekkeste i verden, det er å være bestefar. Så når noen sier, er det jobben som er det viktigste i verden, har jeg nei. Det er å være bestefar. Det er det viktigste. Så hvis Mario, den eldste, ringer, så sier jeg at du trumfer jobben. Så skal han ha bestefar, så avlyser jeg forelesning. Han trumfer. Og så har jeg vennene mine. Så jeg sitter i rullestol. Synes det er forferdelig hyggelig av studenter. Og jeg er da der at jeg lever med høy kvalitet, og det er ikke det minste synd på meg. Jeg er 65 og har det forferdelig nok. Ser dere hva klokka er nå? Dette er den eneste forelesningen dere får med meg. Nei. Resten er med den nye pedagogiske tilnærmingen, hvor dere bare får forelesningen på nett. Da er vi, dere bare ser den første forelesningen på nettet. Og resten av transparangene kan dere da bare lese. Og det er da dekket fra forrige forelesning. Så nå er vi i gang med det største pedagogiske eksperimentet i Moldes historie. Det er Per Christian og meg som gjør det likadan. Ingen har gjort det før. Og dere er offeret. Så da vet dere hva jeg forventer neste gang. Anne har sett forelesning 2. Og da kommer jeg bare å dele ut quizzen. Så sitter dere med alle hjelpemidler. Så
besvarer det 20 spørsmål. Ingen går ut. Ingen snakker sammen. Dere sitter hver for dere. Kan lure litt på sidemann. Det er lov. Det sier ikke noe på. Sitter med alle hjelpemidler. Og så løser vi det den første timen. Så grupper vi. Så lager vi grupper den andre. Og så er det felles diskusjon den siste. Så dette er den første og siste forelesningen. Nei. Da får dere ha lykkelig til som til å være med på eksperimentet. Da er det slutt. Ha, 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 ha. Thank you.